begynte jeg med å gå bort fra KORK. Fordi at KORK-a var den ble jo ganske stig og farlig. Og de sier jo at for eksempel en del av dem som var på sjøen under uka med Titanic, eller når Titanic gikk ned, de ble rett og slett drept. Ja, det har vært litt utfordringer da. Alle bussene på Nannestad ble borte i dag. Så det var litt vanskelig å komme seg hjem fra skolen. Det var det. Så alle måtte bli hentet, for der ble alle bussene lagt ned for dagen. Ja, og jeg synes det greit, ja. For da har jeg litt bedre tid om morgenen. Det er bra. Har de andre bandene fått høre låta? Ja. Hva synes du? Det er like den. Jeg tok bussen og det gikk litt sakte. Jeg ble litt forsinket på jobb. Det var det. Nei, det har egentlig gått greit. Folk er vant til snø, så...